Two more to go, just run through sprints, okay? Make sure everyone's through, so Gaby, just wait. Just on your toes, Gaby, on your toes. Okay, just sprint through it, two rounds. Yep. Well done, boys. Yep. Well done, one more. Then you just turn, come over to the hurdles. See the boys. Good, just turn. Almost finished, keep going, come on. Concentrate, concentrate, come on. Concentrate the feet. Well done, two reps. Okay, sideways one. Just here, bam bam, bam bam, and then we run through, okay? Yep, good. Good, yep. Come on. Yep. Good. The side, then we move. Yep, let's go. Double big. Yeah, good. Next one ready. Yeah, Clive, let's go. Yeah, come on. Nice and sharp. Nice and sharp. Yep. Oh, no, come on, sharp. Let's go. Hey, come on, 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 come on
Småspill etter Nunes og Yasser og så videre. Da er det den der romantikken oppi det, at etterpå, nå slipper du i dag med Yasser, at da er du på når vi mister ball. Nå skal dere få lov å vegge og spille så mye dere vil, men rå reaksjoner når ballen slipper. Det må vi ha hver gang. Ok, runde 3, 2, 1. Kjør! Her! 1, 9, 12, 3, spill, 4, 5, 6. Nydelig flekka! Fryktelig! Rosa! Det er moro, bra fotball! Lenge! 1, 2, 3, 4! Bare spill, spill, spill! Du vinner de igjen! Bra, Yasser! Kom da! Nå sa du skulle slippe ballen! 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 6, yes! Wait, you can watch the TV. Yeah, yeah. We're gonna use the ball.
Ok, det er korte kampeflekka, så det er egentlig bare å kjøre på. Hvorfor? Fordi vi skal presse på alt hele tiden. Det skal være slitsomt. Ok, så det er fullt trøkk. Med offside. Enkelt og greit. 2,5 minutter kamper, og så bytter vi. Kjør! Yes, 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 yes! Yes, yes! Press! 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 Kom an! Presse! Kom igjen! Vi må! You will take the point. Result! Press! Gå! Press! Kom an! Nivald! Kom igjen, steg opp! Nå må du slutte, og så løp, og så er hendene inne i! Så vi drasser litt! Halle! Bra spill, gutter! Kom igjen, Åsa! Kom igjen, da! Kom igjen, da! Du går for mye tidligere! Halle, Åsa! Nivald! Steg opp! Kom igjen, Thomas! Kom igjen, Thomas! Nei, Thomas! Kom igjen, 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 Thomas! Yes! Får du klappe spill? Kom igjen! Kom igjen, Andreas! Igjen! Færre med oppi! Gjert i ball! Nei, jeg må ha foring på keeper dere i tida. Kom igjen! Kjør, kjør, kjør! I ball! Bravo! Hei, på steg igjen! Gå inn! Det er sånn også, man skal ikke markere! Drit i han bak der! Spill! Kom igjen! Du må slutte å løpe etter folk! Rommet! Steng det! Bra, Nunes! Bra forsøk! Gi ball! Kom igjen da, Bugge! 20 sekunder, gutter! Jeg er med! 20 sekunder! Inne først! Andre ball! Spinn igjen! Bra, Lasse! Tre, tre! Kom an! Klare! Bare Nunes, at dere justerer nå, så har dere kontroll på det. Vi spiller 2-3-1, hva kan dere gjøre der nå? Flekka med på det, da holder du hoset litt. Kjør! Yes! Kom igjen! Flekka, svære høyre, svære høyre! Høyre, svære! Ja, ja! Kom igjen! Ja, dere kan godt spille. Dere er fine nå. Kom igjen. Nå må dere være på linje med Håkon. Det er det verste jeg har. Gi meg! 1-0! Gå igjen, Sverre! Du må være nøye med touchet til Jakobsen, jeg skal være skåregjeng! Ny ball! Jeg er med deg! Kom igjen, ny ball! Kom opp igjen! Jonas, ut venstre! Du har aldri tatt for å prøve å skyte på meg! Nei, det går bra! 1-1! Bra, Håkon! Hvor er det nå? Spill! Flekker du ut, Sverre!
en klasseball. Yes. Løp! Greit, Nunes! Nå, ta igjen det! Et minutt, kom opp! Nå, inn i! Hos og venstre! Inn i deg, yes! Nå, inn! Hei! Jokkema! Flekka høyre! Flekka høyre! Flekka! Her går det! Nå, høyre! Nå, høyre! Ja! Hos og venstre! Ok, nå, flekka rygg! Flekka rygg! Yes! Nå, høyre! Ja, høyre! Kom, nå! Ja! Det er bra gjort! Kom da! Du deg! Det var bra, gutter! Sinnssykt! Og vi skårer, Sverre! Her inn igjen! Yes! Inn ut! Nå står du for dette. Det er 6-6 på de andre. Vi roterer innom det laget. Ut! Begge lag spiller 3-3-formasjon, så jeg får kontroll på dere! Ajob, sett opp 3-3! Kom her, Lassen. 3-3! Ja, det er bra. Jaser, du spiller ut høyre. Stavrum i midten, Norska venstre. Kom igjen. 3-3. Da vet dere det, for jeg skal ha kontroll på pressingen deres. Klasse, ball, Stavrum. Hamvei, hamvei! Ja, ja, ja! Wow! Wow, Jaser! Fantastisk bugge! Bugge! Da blir voksen her også, men den er ute igjen. Takk med ball hele tiden. Vinn igjen også! Thomas, stig inn! Stig inn! Stig inn! Nei, kjør! Kjør! Bugge, kom opp! Kom opp! Ta med, ta med! Keeperne bare dytter i gang! Ja, ja, ja! Bra gjort, gutter! Spill igjen! Spill igjen! Hei! Hår, hår! Riktig motsteget fram! Keeper! Yes, kjærlig, Thomas! Vær med! Åh, den her er bra gjort, Simen! Herlig, Andreas! Bra, igjen! Skal ikke være mulig! Bra jobba! Det er store sjanser. 3-3, begge lag fortsetter bare hele veien. Akkurat, hvis du skulle bombe, så kunne du latt den gå. Nei, bra envinning også. Vi mister ballen, men vi er der med en gang. Det er bra, du står. Ja, bra, boys. Nei, en av dere er egentlig i venstre. Ja, det er riktig. Det er 3-3 på begge lag. Jon har 28 mye mulig. Sverre kan spille i midten bak Nunes der, og så går Jonas opp, så har vi kontroll. Nunes i midten, lenger ned der, begynner du der. Sverre spiller mellom. Du spiller mellom Flekka og Hoseth. 3-3. Ja, kjør! Yes, her er det! Ikke vær for ivrig, nå må du styre linja di, Sverre. Du er i treeren. Sånn, ja. Yes, bra! Ny ball! Ny ball! Nei, Sverre. Ja, det er mye bedre å gjøre det der. Ute! Hvem vil han? Jeg vil bare trykke det på dem! Noen må starte så ikke blir stående. Ikke stå og spill! Yes, bra, Jonas. Klasse! Herlig! Jakobsen, du må jo skyte, du! Du har sett den rett i kassa! Stopp! Joda! Fullfør Noah! Kom igjen, Noah! Kom igjen! Herlig! Og så er det igjen, Noah! Det er ikke pause! Ja, herlig Flekka! Yes! Jeg lover å skyte her også, gutter. Jeg må ha noen skudd! Sverre! Sverre bak! Ikke bli for hissig, du er bak! Nydelig første, Sverre! Herlig, gutter! Skåring!